Hei, i dag tenkte jeg skulle vise dere en fjustull. Når du kjøper fjustullen, så er det i pakken det her som er selve fjustullen. Det er med et lite stativ som den kan stå på. Og så er det med to slike spisser. En slik med små riller som du bruker til å lukke lommene med. Og så er det en slik en spiss som du bruker til å åpne med. I tillegg så er det med en god metalllinjal med åpning her, så at du kan legge det når du skal fuse noe, og så har du en mellom her, så at den støtte deg, så at du får en veldig fin og ren linje. Det er også små føtter på den. Eller om ikke føtter, sånne små gummiknotter, som gjør at den ligger veldig stabilt, for den blir jo ofte brukt til plastikk. Så da kan den veldig lett gli. Men på grunn av så små føtterne her, så ligger den veldig godt. I tillegg får man kjøpt pakka med rett og slett reservedeler. De kan jo lett bli bort. Men også to hjul til med forskjellige mønster på, som du kan bruke til å lage mønster på lommene. Man får kjøpt til masse oppbevaring og matt og litt forskjellig. Alt det finner du et godt utvalg til på Hobbykunst. Det ligger link nederst her, så det er bare til å gå inn og se. Man har masse forskjellige slike lommer i forskjellige størrelser. Her har jeg i 4x6, 4x4 og 2x2. Alle de her kommer i pakka med 20 lommer. Og det er jo ingenting i veien for hvis du trenger 4x3 lomme, så er det uten problem til å bare lage det ved å fuse den. Man har også pakka med sånn du kan lage konvolutter i forskjellige størrelser. De er helt uten noe som helst kommer slik, så det, du kan fuse det slik du vil. Og tau som du hører etter. Man kan også få kjøpt med pakka til å lage kort som da er spesielt tilpasset til fjustun. Primært så bruker jeg fjustun til Project Life til å lukke lomma mine, for jeg liker veldig godt å lage shaker-lomma med paljetter. Og for å låse lommene så bruker jeg fjustun. Man kan som sagt også bruke fjustun til å åpne opp lomma hvis du vil ha en annen åpning, eller at du vil ha en liten detalje som skal ut av lomma, så har man mulighet til å åpne her. Men man kan også bruke den her til å lage forskjellige pynt på kort, for eksempel. Nå skal jeg vise dere litt her nå. Nå har jeg en tom lomme her, bare for å vise dere litt av de forskjellige tuppene. Vi begynner først med den som limer igjen, eller fuser sammen lommene. Den er veldig grei hvis du skal lage en shaker-lomme for eksempel, men også enkelte ganger så kan lommene være litt store, så at ting kan datte ut av lommene når det er helt ferdig. Da er det veldig fint å bare kunne sette på et lite liten sting der, så at ting ikke datt ut fra lommene. Hvis jeg skal lage en shaker-lomme, så legger jeg det jeg vil oppi. Det kan være glitter eller små perler
men jeg bruker veldig ofte paljetter. Du må tenke at det må være litt flatt. Hvis ikke så skader du lommene ved at det bygger for mye. Og så når du lager slike lommer, så må du tenke på at du skal ha i baksiden. At de fargene du har på det du har inni shakerkortet ditt, det må også passe på baksiden. For det er litt dumt hvis du tar sommerfarger, og så skal du ha vinterbilder på neste side. Så kan man bruke linjalen. Altså, her gir det en veldig fin linje, men jeg får ikke helt det til å fungere. Men det er meg. Så jeg bruker ytterkanten her når jeg fyser. Da har den her logget på i god stund. De sier at den skal være klar ganske kjapt, men jeg liker at den har logget gjerne en halvtime før jeg begynner å bruke den, så den er skikkelig god og varm. Da begynner jeg, ser hvor lomma begynner, så kjører jeg den med en fin fart. Ikke for fort og ikke for sakte. Over. Da skal den være helt fin. Hvis den ikke er varm nok, så vil du oppleve at det ser ut som den er fjusa. Men i det du gjør slik, så spretter den opp. Det betyr at den her er ofte ikke varm nok. Hvis du kjører for fort, så vil du få her. Sånn. Her er den jo varm nok, men jeg kjører for fort. Da vil du få bare mønstre, men lomma er like åpen. Hvis du kjører for sakte, så risikerer du at du ødelegger hele lomma. For den rett og slett smelter lomma før da, når du får et stygt. Sakte med den. Skjønner du hva du har fått dette. Du ser her at den har smeltet lomma, og det er plastiktråder som stikker opp. I stedet for å få en fin linje, så får du den her med hål, og det er tråder på det. Lomma er rett og slett smeltet. Så kan man gjøre andre ting med den her tuppen. Nå bruker jeg en liten dice. Og legger på lomma her. Dette er 4x6 lomme fra We Are Making Memories Keeper. Og så fuser jeg rundt. Det går an å sette på en liten teipbit, så at du ikke får skyve det så galt da. Har jeg i litt paljetta. Bare være obs på at når du er kommet her, så er det veldig statisk. Så ting blir hengende fast overalt. Så du må kanskje
Det blir litt rota da. Når du skal, når du har hatt oppi det du vil ha, så må du prøve å få mest mulig lengst ned her, for her skal vi fuse helt igjen. Jeg bruker å lage en liten sånn topp ned her. Der jeg går inn og lager et lite hål. Så vi kan henge det opp. Jeg bruker ofte det slik som det her på hvis jeg lager en tag. Her har jeg en stjerne som jeg har laget, nå må vi se. Hvis man ikke, hvis man bare lager et hål her nå, så vil alle smådelen klare å gå ut fra det hålet. Så det er veldig lurt å låse den. På den her så gjorde jeg å lage en lengre slip på grunn av stjerna er slik som at det passes. Men her så synes jeg det er like greit å ha et hål innom. Når jeg skal skifte her, så går det an selvfølgelig an å slå den og vente at den er kald. Men det har ikke jeg tålmodighet til. Så jeg bruker saksa. Og holde. Selvfølgelig flat tang kan også fint brukes til slik. Nå skruer jeg på, for tuppen her er jo fremdeles kald. Men allerede nå så har det begynt å bli varm igjen. Nå må den bare få lov å stå litt grann, så den får litt varme i seg, for det er jo her varmen ligger, så den må jo få komme seg ned til tuppen. Nå er den god og varm. Og hvis jeg skal ha noe som skal gå over i flere lommer, så er det veldig lurt at jeg legger noe inni her. Hvis ikke det, så låser jeg opp, eller da limer jeg faktisk de to lommene sammen, så jeg er nødt til å åpne på papir, så at papiret holder et skille mellom lommene. Hvis jeg ikke bruker papir her, når jeg gjør slik, så åpner jeg helt gjennom på begge siden. Her har jeg åpning, men fremdeles lukket her. Har jeg ikke et papir mellom, så vil det bare lim fast alt sammen. Da har jeg mulighet til å lage små åpninger hvis jeg vil ha noe pynt som skal gå på tvers av lommene. Liksom her har jeg en side som ikke er helt ferdig ennå, men du ser her har jeg brukt den ved å åpne opp her, så har jeg mulighet til å få et bildeserie gjennom alle lommene.
Det her er pyntegull. Kan jeg kanskje si at det kan bruke dem sånn. For de her gir et fint mønster i plastikken. Den vil ikke klare å fuse noe. Det er blitt fin god for å være med på den. Ikke nok ennå. Jeg vil anbefale dere å offre en lomme. Og bare prøve litt grann forskjellig for å finne ut hvor varmt det bør være og hvordan dere liker å holde fjøstolen og med linjal. Dere ser, jeg bruker den nesten ikke. Jeg har ikke så god kontroll, synes jeg, når jeg jobber med linjal. Men det er jo smak og behag, så det må dere finne ut hva som er best for dere. Jeg skulle ha vist dere i forhold til å så gjør de der. Nå teipet jeg på en liten bit der, men går selvfølgelig an å ha det i på et kort, og så lim på det, så vil jeg bare ramme det inn. Da er det en god vei.